Hallo alle sammen, det Tommy Rex her. Velkommen tilbake til en ny episode av Animal Crossing New Horizons til Nintendo Switch. Nå vi forbi 15. november, som vil si at den nye oppdateringen har kommet. Og det vil jo si at det mye nytt å gjøre, så vi skal starte med noen av de tingene. Vi kommer ikke til å gjøre alt det nye i en episode, for det blir alt for mye. Men tenker jeg i hvert fall skal sjekke ut én ting i denne episoden. Og det skal jeg vise dere nå straks. Men først skal jeg bare sjekke posten, for vi har fått post. Og som du kanskje ser, jeg også oppdatert utseende på utsiden av huset mitt, så det var litt kul, for det kan man gjøre noe, da kan man endre på utsiden, eller hvordan huset faktisk er bygd da, så det litt kult. Og vi fikk en høstgave fra mamma, og så har vi litt her som jeg har bestilt, det skal bare Nuk Millage Program, ok. Hva det vi får her, det Nuk Millage Programmet? Dette med claim, ok. Åja, du, stemmer, jeg bestilte jo noe. Jeg skjønte ikke hva det var, det er så lenge siden jeg bestilte noe faktisk for sånn Nuk Miles, så jeg skjønte ikke helt hva det var. La oss sjekke hva vi har fått. Første gang fra mamma, tror jeg. Mom's Playful Kitchen Mat. Og så bestilte jeg noen handheld lanterns, som er litt kule. Og så var disse tingene jeg bestilte fra Nuk Miles-programmet Storage Shed. Og en minibank. Og jeg tror disse funker på utsiden. At man faktisk ikke trenger å gå innom Resident Services for å bruke minibanken, som er egentlig veldig kult. Hvor jeg skal plassere det, det er jeg nærmest ikke sikker på. Og det er fortsatt Halloween dekorert her, men det fikser jeg på senere. Det gidder jeg ikke å fikse enda. Men minibanken hadde jo vært grei, kanskje hatt liksom her ved butikken da. Er det plass her kanskje? La oss sette ned ABD-en her. Så nå har vi en minibank rett utenfor butikken. La oss se om det funker. Dude, den var skikkelig rask, og vi kommer rett til lommeboken vår. Veldig, veldig kjekt. Ok, veldig nice. Den liker jeg veldig godt. Ekstremt nice ting. Jeg kjøpte også en storage shed. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal sette den. Jeg føler ikke at den passer inn så mange steder. Oh, sopp. Skal vi se. Hvor kan jeg sette den? Og jeg har gjort dem litt på øya, som dere kanskje kan se her og der. Dette var ikke her før. Et lite sånn badeområde. Bare et veldig lite etter. Jeg driver og prøver å liksom justere litt på øya. Men jeg vet fortsatt ikke helt hva det er jeg vil. Og han... Åh! Åh, stjerneskudd! Stjerneskudd! Jeg rakk akkurat. Jeg rakk ett stjerneskudd. Jeg hørte det glittret. Jeg hørte det glittret. Men jo, jeg skulle se om jeg kunne finne sted å sette en storage shed. Åh! Jeg rekker jo ingenting. Det er så mye stjerneskudd. Ok, jeg rekker den nå. La oss se. Skal vi se storage shed? Nei, det er for trangt der, altså. Hvor skal vi ha det da? Åh! Enda mer stjerneskudd. Mange stjerneskudd. Jeg får så mange stjerneskudd. Og ja, her har jeg begynt å plante veter, for jeg dro på en sånn mystisk øy, en ny type mystisk øy som jeg skal vise dere snart. Og der fant jeg vete. Jeg skal bare vanne disse, sånn at jeg får mest mulig vete tilbake. Så la oss vanne vår vete. Det er plass til mer vete her, som dere kan se, men jeg hadde bare disse. Det ser ut som jeg har gjort dagens lille gjerning, holdt jeg på å si. Vi fikk i hvert fall noen Nuk Miles. Og det var å vanne maten vår, holdt jeg på å si, for nå kan vi faktisk lage matretter. Jeg har ikke prøvd den da, men det er veldig kult, og noe jeg kommer til å prøve ut etter hvert. Men storage shedden, bare sånn inntil videre, tror jeg at jeg skal bare plassere den her. Og betyr dette at jeg da kan liksom gå til storage min hjemme herfra? Get something out, ok. Dude, jeg kan det. Det er jo helt fantastisk. Det kommer til å gjøre alt så mye kjappere. Ok, det er helt fantastisk. Dette er en skikkelig kul ny oppdatering, synes jeg. Men det var ikke det jeg skulle vise dere i denne episoden. Jeg tenkte at jeg skulle dra på en liten båttur. Så hvis jeg går ned til kaia, så kommer vi til å møte en ny karakter der. Men jeg burde kanskje tømme lommene mine først, egentlig. Så gi meg 2 sekunder. Oi, oi, en pakke. Hva er det for noe inni her da? Jeg håper det er noen DIYs. For eksempel noen sopp-DIY. Det var det ikke, det var Iron Nuggets, men det går greit, vi trenger sikkert det til noe. Ok, folkens, da har jeg puttet vekk tingene mine i min storage, og nå skal vi gå til kaia, der en person venter på oss. La oss... Å nei, jeg skremte jo ikke en fisk, som kanskje var en kul fisk. Vet ikke, mest sannsynlig var det sikkert en seabass. Men la oss snakke med denne nye personen. Er du klar for å dra på tur? Det koster 1000 miles. Ok, vi er klare. La oss sette til sjøs. Her er dine 1000 miles. Jeg skal bare overføre dem fra min smarttelefon. På tide å sette seil.
Pass på hvor du går når du hopper ombord. Tror det eller ei, back in my day så pleide jeg å være slem. Jarr, nå vi ankommet. Jeg venter for deg her når du trenger verktøy eller noe annet, eller hvis du vil dra hjem. Ok, så nå vi på en ny øy, folkens, en mystisk øy, som bare Cap'n kan ta deg til med båten sin. Og som du kan se her, vokser det gullerøtter som jeg ikke har, så disse må jeg ta med meg, pluss all denne weeden. Vi må ta med alt dette her. Åh, dude, jeg elsker at det gullerøtter her. Jeg lurer på masse forskjellige frukt og grønnsaker man kan plante. Jeg har i hvert fall gresskar og hvete, og nå har jeg også gullrøtter. Og jeg skal så klart ta disse røttene med meg også, så jeg kan plante de rett i bakken. Her har vi liksom ferdige gullrøttsprouts, som veldig nice. Jeg bare tar med dette her. Og jeg ser jeg har fått en eller annen Nook Miles ting, kanskje fordi jeg har plukket gullrøtter. La oss se. Set sail for adventure. Og det fordi jeg har dratt på tre sånne turer. Ok, nei, men det greit. Nå jeg veldig spent på å finne hva som i steinen. Jeg var på en øye i går der jeg fant vete. Og der var hver eneste stein pengestein. Så jeg lurer på om dette tilfellet her også. Nei, så her var det bare vanlig stein. Men på den andre siden var, så hadde hver eneste stein penger i seg. Som var ganske kult. Jeg vet ikke om det så mye mer spennende på øya. Men jeg skal ta meg en liten titt rundt. Jeg i hvert fall veldig glad for at det var gullrøtter her. For det en ny grønnsak som jeg ikke har, så kan vi plante dem i vår egen øy på Ornien. Og lage en liten grønnsaksfarm. Der vi kan samle inn all vår hvete og alt annet vi trenger. For å lage nye matretter. Man kan også bruke fisk, som er ganske kult, for jeg fanget en seabass og en horse mackerel og så videre. Og med de så lærte jeg nye oppskrifter, hvor jeg kan lage mat med fisk og sånn, så det ganske kult. Så jeg får se hva jeg lager når jeg kommer hjem, og her fant jeg en DIY for matretter. Seafood salad. Ok, nå lærte vi sjømatsalat. Da må jeg sikkert ut og svømme og få tak liksom sjøgrass og sånn da. Regner jeg med. Ok, la oss gå over her og utforske litt. Jeg ser det enda flere gullrøtter som jeg veldig fornøyd med. Og masse weed som jeg tar med, som jeg kan selge til butikken eller bruke det til å lage ting med. Så jeg får alltid plukke opp all weeden jeg finner på disse mystiske øyene, eller mystery tour øyene. Jeg skal ta med meg disse gullrøttene, altså også ikke bekymre dere, men jeg tenkte jeg bare skulle se om det var noe spennende her borte. Det ser ikke sånn ut, rett og slett. Så da går jeg tilbake igjen, og så kan vi faktisk plukke med oss disse gullrøttene. Og her var det en hel stack med tre av dem, som ganske bra. Sånn, det var de tre gullrøttene som lå der. Det vel ikke noe særlig spennende her på stranden. Da får vi klatre opp. Det bra vi har stigen med oss fortsatt. Fullt av sånne crickets her da, sånne grasshopper? Nei, det ikke grasshopper. Crickets en slags annen type insekt. Litt usikker på hva vi kaller de på norsk. Jeg vet det heter crickets liksom på engelsk. Men hva det heter på norsk, det jeg faktisk usikker på. Så hvis dere vet det, skriv det gjerne nedenfor i kommentarfeltet hvis dere ønsker det. Og hvis dere vet det, så setter jeg pris på all sånn informasjon, vet du. Jeg ser det begynner å fylles opp med gullrøtter i inventoryen min nå. Men jeg har fortsatt plass til disse her. Jeg vil få med meg så mange røtter som mulig. Sånn at jeg slipper å plante de gullrøttene jeg har plukket opp. Jeg vil helst bruke de til matlaging i stedet for å plante de. Trengte vi ikke denne stikken. Men det er jo greit. Ta med oss den. Og så graver vi opp røttene. Og på siden av meg her så jeg noe spennende. Jeg så et lite sånn hull i bakken som vi skal grave opp.
og se hva som kan befinne seg der. Og jeg har en viss anelse om hva som kan befinne seg på denne øyen. Så la oss grave det opp. Og her fant vi en gyroid fragment. Disse kan man grave ned i bakken og vanne de med vannkanna si. Og dagen etter så vil det da ha vokset opp en gyroid. Og jeg tror jeg har plantet det på øya mi et eller annet sted, så vi kan se om vi finner den når jeg kommer tilbake igjen. Så jeg fanger den fisken her, mest sannsynlig er den sea bass, men jeg vil fange den likevel. Skru opp lyden litt så jeg kan høre. Nei! Jeg gjør alltid den feilen. Jeg tror at jeg hører beatingen, så er det ikke det, og så har jeg ødelagt den streaken da. Jeg tror aldri jeg kommer til å klare 100 fisk på rad uten å skremme det bort, altså. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg har holdt på så lenge nå, enda ikke fått det til. Sånn som det der, jeg trykte. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg synes det er så mye lettere når jeg spiller i håndholdt-modus. Det er helt umulig når jeg spiller sånn her. Med kontroller og sånn. Jeg er nødt til å spille i håndholdt-modus. For å liksom klare å fange fisk. Ser du, det går ikke. Det er liksom, det er sånn refleks i tommeren min som bare, den vil trykke på knappen liksom. Det går bare ikke. Og jeg ser den, dude. Jeg gikk nesten forbi alle disse gullrøttene. Det kan vi kan ha. Disse må bli med meg. Jeg trenger alle disse røttene mine. Hvis jeg har plass til alle disse tre her, la oss se. Vi har plass til to. Har jeg noe jeg kan kaste vekk? Har vel egentlig ikke det. Så vi tar med oss to av disse. Så får den ene bare være igjen. Men uansett har vi fått ganske mange røtter med oss da, så jeg veldig fornøyd sånn sett. Ok, folkens, da tror jeg faktisk jeg har fått nok ting fra denne øyen. Så la oss stikke hjem igjen. Hæ? Tilbake til ordningen her. Husk at alt du legger inn her, det blir borte, vet du. Så har du alt du trenger. Ja, det har jeg. Da drar vi tilbake. Vær snill med gamle båten min, og pass på mens du hopper ombord. Gravde du opp noe bra i dag, eller? Og da var vi tilbake på øya, og da skal vi starte med å plante alle disse gullrøttene. Å, flaskepost. La oss bare droppe noe, bare se hva som er inne her. Jeg tror jeg har den der. Ja, den har jeg. Da... Vi kaster den på bakken. Så plukker jeg opp steinen min igjen. Skal vi se, jeg har jo ikke helt lyst til å plante gullrøttene på samme sted som veten, så jeg tror vi må lage en ny patch, rett og slett. Så la oss ta på oss vår konstruksjonshatt og grave litt jord. Skal vi se, da velger vi Dark Dirt Path. Hvor skal jeg lage dette hen da, tru? Skal jeg bare lage det liksom her, da? Skal vi ha liksom gullrøtter her? Jeg må sikkert finjustere dette etter hvert når jeg får flere typer grønnsaker, men enn så lenge så gjør vi det på denne måten. Sånn, da lagde vi igjen en sånn firkant, og da er det egentlig bare å starte å plante disse over hele, til alt er dekket, eller til vi går tom for gullrøtter, så da skal jeg bare gjøre det. Sånn, der plantet jeg min siste gullrot, og det er to streker for mye, men på de strekene som er igjen så kan jeg sikkert ta den andre grønnsaker når jeg finner det. Så det vi kan gjøre mens er at vi kan vanne disse grønnsakene, disse gullrøttene. Så om noen dager så kommer disse sikkert til å vokse seg frem og bli store, fine gullrøtter, tenker jeg meg. Og så må vi huske å plante vår gyroid fragment. Jeg lurer på om det er det jeg har plantet der nede også, som dere kan se. Der. Det ser der borte, ikke sant? Jeg lurer på om det kan være det samme. Så her graver vi i hvert fall ned en gyroid fragment. Så tar vi fram vannkanna vår.
så vanner vi den, og I morgen da, så vil det vokse opp en ny Joyroid der. Som veldig spennende, for jeg vet aldri hva det kan være. Nei, dette var en fossil, så dette var ikke en Joyroid. Men da husker vi I hvert fall at den en Joyroid. Og der gikk spaden vår, ja, så jeg må kjøpe en ny igjen. Hei, Leif, jeg ser du her. Men du har sikkert bare grønnsaker. Du har sikkert bare sånne gresskar. Men jo, jeg må kjøpe en spade. Og vi kan også sjekke hva som I butikken, for det har vi ikke sjekket I dag. Kanskje det noe kult, og det en ny item som jeg vet finnes som jeg har lyst på. Jeg tror ikke jeg har den I butikken. Dude! Det den ingen vi har! Gaming setup! Hva koster den? Koster ikke sånn 150.000 eller noe? Gaming desk. Det var mye billigere enn jeg trodde. Den kjøper jeg. Nei, blakk, men det var verdt det altså. Det der var totally verdt det. Oh my god. Jeg så liksom den tingen, og så var den I butikken. Hva oddsen liksom? Men nå jeg må ha spade, og der går I hvert fall så å si alle pengene mine. Nå 1500 igjen. 1000 igjen? Jeg kan ikke matte, jeg tydeligvis. Jeg har jo 700.000 I banken, men det ikke så mye egentlig, med tanke på at det har kommet et par sånne storage-oppgraderinger som jeg skal kjøpe, og jeg vet ikke hva det koster. Men jeg tror den forrige kostet 500.000, så den koster I hvert fall det, tenker jeg. Så jeg må gjøre litt sånn der... Så jeg tror nok jeg må kjøpe og selge litt turnips for å tjene penger igjen, ja. Så jeg får se når jeg gidder å gjøre det. Men jo, jeg tror kanskje det jeg plantet her kan ha vært en gyroid. Så la oss se. Her har vi gyroiden vår, vet du. En tokoid. La oss se hvordan den ser ut. Så det som så kult med disse at basically alle forskjellige, så å si. La oss plassere den. Og da, dude, den var liten og kul. Og de lager lyder, som ganske kult. Men jeg orker ikke å stå her ved siden av at syngingen til Tex, det gjør meg veldig sånn forstyrret. Eller ikke forstyrret, men jeg blir veldig desorientert og distrahert av det. Så jeg må gå vekk derfra. Så kan vi gå bort hit og plassere den her. La oss plassere tokoiden vår der, tokoiden. Og så kan vi ta et bilde med den I vår nye Pro Camera User Guide. Jeg vet ikke helt hvordan dette funker, men... Handheld camera hørtes kult ut. Hva gjør jeg nå? Oh my god, se her da! Wow! Kan jeg komme meg liksom lavere? Jeg kan zoome inn! Jeg tror ikke jeg kommer meg lavere da, men du anser det så kult da! Det liksom first person. Hva med å bruke tripod? Bird's eye camera? Det sånn. Også det liksom tripoden da, eller? Jeg regner med det. Hallo! Ok, det kommer nok til å ta en stund før jeg liksom skjønner alt det her. Men jeg kan få også styre kameraet selv, da. Det forskjellig, en tripod. Åh! Nice! Så nå kan jeg altså være her. Så fett! Dette skikkelig kult. Jeg kan sitte ved siden av den. Hvis jeg har noe kult jeg kan gjøre. Jeg kan gjøre sånn her. Og så tar vi bilder. Selv om bare kvarter meg ble med, da. Men det får bare være. Åh, jeg kan stille sånn! Dude, jeg visste ikke at jeg kan stille sånn. Det fantastisk. La oss ta et bilde. Amazing. Har vi fått noen kule nye sånne ting, da? Ok, så dette bare filter. Åh, painting ny. Oh my god, surveillance. Åh, yes! Fish eye view den beste. Dette amazing. Hallo. Her meg. Amazing, det der må være mitt nye profilbilde, tror jeg. Det var helt fantastisk. Ok, men da har vi prøvd kamera også, så det kult. Og så tar jeg den med meg inn. Da har jeg egentlig gjort alt jeg hadde trengt å gjøre I denne episoden, så tusen takk for at dere så på denne videoen av Animal Crossing New Horizons. Jeg håper dere likte videoen, og da ser jeg dere I en annen video. Ha det bra!